I dag har vi nedgradert markedssynet vårt på aksjer fra nøytral til undervekt. Og aller først, Pål, hva innebærer det? Altså det vi egentlig sier nå er at i en portefølje hvor du har en viss mengde med aksjer og viss mengde innenfor renter og eiendom eller hva det skulle være, så skal man nå ha litt lavere prosent i aksjer enn det man normalt sett skulle hatt. Det betyr ikke nødvendigvis at man skal selge seg helt ut av aksjer, men at avkastningsforventningene våre fremover for markedet totalt sett, de er tatt litt ned. Ja, så hvis man for eksempel vanligvis har 60% av porteføljen i aksjer, så betyr dette at man skal nå ha litt lavere enn 60%, så man skal absolutt ikke helt ut av markedet. Og det gjenstår å se litt om dette her er starten på slutten, eller om det bare er en litt ruglete periode. Så i første omgang så er det egentlig det at vi bare anbefaler å justere ned eksponeringen litt, i hvert fall på kort sikt, og så får vi se litt hvordan ting utvikler seg. Det er noen viktige grunner som stikker seg ut, som gjør at vi nedgraderer. De skal vi gå raskt igjennom, og den første og kanskje mest åpenbare er handelskrigen mellom USA og Kina som eskalerer. Ja, det har trappet seg opp fortere enn det vi hadde sett for oss. Vi hadde ikke forventning at dette her skulle løse seg på kort sikt, men vi hadde heller ikke sett for oss at det skulle trappes opp såpass fort som det har gjort. Så nå er det også kommet noen meldinger i dag at de skal prøve å begynne å forhandle igjen på nytt, men jeg tror største utfordringen her er at dette skaper mye usikkerhet i økonomien. Investeringsbeslutninger blir antageligvis satt på vent, og det gjør at en økonomi som allerede går litt saktere enn man skulle likt, kan gå enda litt saktere. Og når man er ganske sent i sykelen, så gjør det at risikoen nå for økonomien er noe høyere enn det vi er komfortable med. En annen ting som skaper usikkerhet, det er muligheten for en hard brexit, og en avgjørelse her er ikke veldig langt unna. Ja, så brexit kommer antageligvis til å skje 31. oktober, og markedet har egentlig ikke hatt så mye fokus på dette her. Delvis på grunn av at det har hatt mye mer fokus på handelskrigssituasjonen. Vi har sett valutamarkedet har vært mye mer opptatt av utviklingen i brexit, og pundet har da falt en del, men aksjemarkedet ser ikke ut til å ha tatt det helt innover seg. Og vi vet ikke om det blir en hard brexit eller ikke, men poenget her er at hvis det kommer en eller annen løsning, så kommer det antageligvis helt i siste liten. Så fra nå frem til midten av oktober, så tror vi det kommer til å se verre ut, at markedet kommer til å være mer bekymret for hard brexit. Så får vi se hva som skjer helt til slutten av måneden, om det blir løst eller ikke, men vi tror i hvert fall i løpet av de neste ukene, så blir bekymringen der større heller enn mindre. En annen del av ligningen som gjør at vi nedgraderer, er at sentimentet, som jo du følger nøye, enda ikke har kapitulert, mener vi. Nei, så sentiment er en veldig viktig faktor for å prøve å time bunner i markedet, også topper. Og det har falt en del allerede, men vi har ikke kommet til det punktet hvor sentimentet er såpass negativ at man egentlig har noe særlig bra odds med å stikke hodet ut og kjøpe selv om ting ser ganske negativt ut. Så vanligvis når markedet bunner ut i en korreksjon, så får man VIX-indeksen for eksempel godt over 30, rundt 35 er det nivået som vi liker å bruke her. På fredag så var VIX-en nærmere 20 cirka, så vi har ikke egentlig hatt den kapitulasjonen som gir bra nok odds til at man skal satse på at alt det negative er priset inn allerede, selv om det er sentimentet ikke er noe spesielt positivt. Og børsene, de har jo falt, eller børsene har jo falt allerede, så prisingen, den har blitt lavere, men likevel, det er ikke sånn at det gir noen nedsidebeskyttelse, sier vi. Nei, så prising er ikke noe timingindikator vanligvis, så det er jo sånn at når prisingen begynner å nærme seg gjennomsnittet, så forteller ikke det egentlig også voldsomt mye mer enn at da er man halvveis fra toppen til lavere enden av rangen der. Så når det først begynner å gå i en negativ utvikling, så er ikke gjennomsnittsprising historikk noe støtte. Så det er fortsatt mye nedside på multiplene hvis det utvikler seg i en negativ scenario nå for børsen. Men Pål, nå når vi går til det skrittet og nedgraderer, så er det sikkert mange som spør seg, er ikke signalene fra sentralbankene verden over om lavere renter og andre stimulanser som det også er skissert at muligens kan komme nok til å holde liv i markedene og sørge for videre oppgang? Altså det som er vanskelig denne gangen er at rentene nå på slutten av syklen er mye lavere enn de pleier å være. Så vanligvis så har sentralbankene mulighet til å kutte renter ganske mye.
til å støtte opp under økonomien. Så utfordringen vi har nå både at startpunktet relativt lavt, men markedet har allerede priset inn en god del rentekutt. Når man ser på den Fed Funds Futures-kurven for eksempel, så det allerede priset inn 100% sannsynlighet for at de kutter renten i september, og det oppimot nesten en tredjedel sannsynlighet at de kutter med 50 basispunkter og ikke 25 basispunkter. Så det ikke så lett å overraske markedet positivt på dette her. Nå har de fortsatt muligheten til å starte opp kvantitativ lettelse på nytt igjen, men det vi har sett fra tidligere at hver gang hver ny runde av kvantitativ lettelse har hatt mindre effekt enn forrige runde. Så det ikke helt sikkert at de klarer å stimulere økonomien nok til at de egentlig klarer å veie opp for en svakere utvikling som vi ser i makrobildet nå. Men oppsummert altså, vi sier at man skal ikke helt ut av aksjer til tross for at vi går ned til undervekt, men at man skal være enda mer forsiktig enn det vi har signalisert tidligere. Ja, det akkurat det at man skal vekte seg litt ned, ikke ta seg helt ut av aksjemarkedet. Vanligvis, så utifra der hvor vi i syklusen nå, så skal det være litt mer igjen på oppsiden for økonomien, og det egentlig grunnen til at vi ikke hadde nedgradert tidligere. Så det mer det å bare være litt ekstra forsiktig, nå som disse faktorene som vi har nevnt her veldig aktuelt. Men klarer vi å komme oss igjennom de neste par månedene uten at det skjer noe voldsomt dramatisk, så det fullt mulig at det kanskje kan være riktig å vekte seg opp igjen. Men det må vi se hva utviklingen blir før vi konkluderer. Det går definitivt mot en spennende høst. Vi runder av for nå. Takk for følge og på gjensyn.